Sjekk vær, vind og temperatur før du skal kle deg på vinterturen. Uansett vær er det best å kle seg etter lag på lag-prinsippet. Velg ett lag med undertøy, ett eller flere mellomplagg og ett ytterplagg. Hva du velger å ha helt innerst er opp til deg, men vi anbefaler å bruke småplagg av ull eller ullblanding. Unngå bruk av bomull som undertøy i kulda. Fuktige bomullsplagg isolerer svært dårlig, og du kan fort bli kald. Innerst mot kroppen kler du deg tettsittende ull. Ull absorberer fuktighet uten at plagget virker vått, og beholder likevel sin varmeisolerende evne. Føttene er ekstra utsatt for nedkjøling. Det viktigste er å holde dem tørre. Bruk sokker av ull eller ullblanding. Til lengre turer kan du gjerne bruke doble sokker for å redusere friksjonen mot foten og unngå gnagsår. Her er det kaldt, og vi velger å bruke et ekstra lag med ull. Flere lag med klær gir deg større mulighet til å ta av og på plagg, og dermed tilpasse behovet for varme og beskyttelse etter forholdene. Hva som passer for deg og ditt behov, finner du best ut av selv. Mellomplagget skal isolere. Det kan være en genser eller skjorte, i ull, ullblanding eller flis. Ved rolige aktiviteter trenger du mellomplagget. Ved høy aktivitet trenger du det kanskje ikke i det hele tatt. Mellomlaget bør være romslig for å være lett å ta av og på etter behov. Når du ikke bruker det, bør det ligge lett tilgjengelig øverst i sekken. Hals og hode avgir mye varme. Du kan enkelt kontrollere kroppsvarmen ved å bruke småplagg som skjerf, hals og lue. Lua hører alltid med i fjellet, uansett årstid. Den bør være tettstrikket ull, ullblanding eller være vindtett. Ytterplaggene skal være vindtette og slippe ut overflødig kroppsvarme og fuktighet. Vinterstid er godt impregnerte ytterplagg i bomull velegnet. De transporterer fukt bedre enn membranplagg. I fuktig vær er vind- og vanntette skallplagg best egnet. Det er viktig at skistøvlene passer til foten din og gir god støtte til anklene. Lærstøvler er varmest i kulda, men de må være godt impregnert for å holde fukt ute. Støvlene bør være inngåtte før du tar dem med på langtur. Et par gamasjer vil hindre snøen i å komme ned i støvlene. Om vinteren er det best å bruke ullvotter innerst og romslige vindvotter ytterst. Vindvottene må gå et stykke oppover underarmen utenpå jakka. Votter varmer langt bedre enn hansker og vanter, siden fingrene varmer hverandre. Sånn! Da er du godt kledd for en vintertur i fjellet. Sjekk vår pakkeliste på turistforeningen.no for å se hva du bør ha med deg av annet utstyr. God tur!